Verdammt, ich bin nicht. Ja. Okay. Oder dann morgen in der Hotten. Jetzt ist er ja mit dem Stuhl. Jeg driter i om du wrestler! Jeg driter om du blir åtte av ludo! Kabal! Jeg skal slå deg uansett! Du kan til og med få velge om det er Yatzy vi skal spille! Monoton! Whatever! Kan du gjøre det? Du får velge! På neste show! La oss se! 10. mars! Yeah! Og du sa det selv! Jeg kunne velge! Så en sumo-match mellom Daniel Sebastian og Ringens mester i sumo! Nei! Gris! Nei, Ringens mester! Og vet du hva, Daniel? Og vet du hva? Jeg vet at de på kveldsshowet vil se det, men jeg vet at disse her også vil se det. Så vi tar det på familieshowet, hva? Så vi skal ha med til å gå i bleie for en hel bleiebånd! Åh! Det finnes ikke noen hashtagger i verden! For går det jeg føler det! Men det er greit, de forbannet dritt! Jeg skal være der! Herlig! Så er det! 10. mars! Ullevålstadion! Sumo match! Daniel Sebastian mot